Velkommen til forelesning 23 i INF 1080. I dag skal vi snakke om formelle språk og grammatikker. I dette kapitlet lærer du mer om formelle språk. Du lærer om forholdet mellom regulære språk og regulære uttrykk. Hvordan deterministiske tilstandsmaskiner kan brukes til å karakterisere regulære språk. Og til slutt litt om regulære og kontekstfrie grammatikker. Men først litt om formell språkteori og litt repetisjon. Vi kjenner allerede begrepene om alfabeter, strenger og språk. Ikke sant? Det har vi vært borti før. Et alfabet er en mengde med tegn. En streng er en sammensetning av tegn fra dette alfabetet. Det kan være ingen tegn, i så fall kaller vi det den tomme strengen. Men den tomme strengen er også en streng. Og et språk er en mengde med strenger. Så dette er definisjonen vi har vært borti allerede tidligere. Så en streng er en endelig sekvens av tegn tatt fra et alfabet, og et språk er en delmengde av alle mulige strenger. Den tomme strengen har vi følgende symbol for. Vi må ha et symbol for den tomme strengen. Fordi hvordan skulle jeg ellers skrevet den tomme strengen? Jeg måtte bare skrevet ingenting. Men hvis jeg bare skriver ingenting, så er det helt litt, det er ikke så veldig klart hva jeg egentlig mener. Så jeg må ha et symbol som representerer den tomme strengen, selv om det er veldig rart. Men man skjønner etter hvert at jo, altså dere kan prøve å klare dere uten det symbolet, så kan dere se hvordan det går. Det blir ikke enkelt. Man trenger et symbol som representerer den tomme strengen. Mengden av alle mulige strenger over alfabetet A skriver vi som A opphøyd i stjerne. Og et språk over A er en delmengde av A opphøyd i stjerne. Så alt dette passer bare med det vi allerede har sagt. Det er flere måter å definere et språk på. Vi har gjort det med induktivt definerte mengder. Men nå skal vi se på grammatikker. Regulære uttrykk og automater. Så det er forskjellige måter å definere språk på. Et språk er bare en mengde av strenger. Så vi skal nå definere en mengde av strenger. Vi skal på en eller annen måte presisere hvilke strenger vi vil ha med i mengdene våre. Og vi skal se på mange forskjellige måter å gjøre det på. Så vi skal fordype oss litt mer i denne teorien. Hvorfor? Studiet av formelle språk og grammatikker har sine røtter i lingvistikk og logikk, men er i dag også en viktig del av både informatikk og matematikk generelt. I lingvistikk brukes formelle språk blant annet til å analysere syntaks og setningsstrukturer i naturlige språk, for å finne ut meningsinnhold i disse setningene, for å gjøre setningsanalyse, for å gjøre oversettelser osv. Og i informatikk brukes formelle språk til å oversette fra programmeringsspråk til maskinkode, samt å bevise egenskaper ved programmer og systemer. Så når dere skriver maskinkode, eller dere skriver ikke maskinkode, dere skriver i et eller annet programmeringsspråk, for eksempel Java eller Python eller C eller et eller annet sånt, så har dere en kompilator som oversetter til maskinkode. Men dere har sikkert, de fleste av dere har sikkert prøvd Google Translate, og dere vet at selv om det er blitt et utrolig bra verktøy, jeg husker da det kom, da var det liksom ganske mye dårligere enn det er i dag, for å si det sånn, men likevel så er det veldig ofte at Google Translate vil slite med å oversette korrekt. Men kompilatorer gjør aldri det. De oversetter alltid riktig. Vi kan skrive feil, men de oversetter da våre feil på riktig måte likevel. Og det er fordi de programmeringsspråkene vi skriver i er definert veldig spesifikt ved hjelp av da vanligvis grammatikker, kontekstfrie grammatikker, som er en av de tingene vi skal snakke litt om i dag. Så de er definert veldig presist på den måten, og da er det veldig lett å ha veldig god kontroll over hvordan de er bygget opp, og da går det veldig lett å oversette mellom disse språkene. Fordi man har veldig god kontroll på hva som er en lovlig streng i språket, og nøyaktig hva en streng betyr når den er i språket. Mens i naturlige språk så er det ofte veldig mye tvetydigheter, det kan være veldig mye rart, sånn at det kan være vanskeligere å gjøre oversettelser, fordi vi har ikke veldig god presis kontroll. Og dette er det vi snakket om når vi jobbet med induktivt definerte mengder også. Vi gjør induktive definisjoner av mengder for å få kontroll på mengdene. Og det er det samme vi skal gjøre nå, vi skal ha veldig god kontroll på de språkene vi jobber med. I mer teoretisk informatikk brukes formelle språk til å studere kompleksiteten av algoritmer og beregninger. Så hvis vi lurer på, vi har en eller annen algoritme som løser et eller annet problem, vi skal gjøre en beregning, og så lurer vi på hvor lang tid, hvor mye minne vil denne beregningen eller den løsningen av den algoritmen, eller utføringen av algoritmen ta. For å finne ut av svaret på sånne spørsmål, så bruker vi ofte formelle språkene. Ok, så det var litt bakgrunnsstoff, litt motivasjon for det vi skal gjøre i dag.
Nå skal vi se på operasjoner på språk. Så vi har gjort operasjoner på tall, ikke sant? 2 pluss 4 er 6. 2 ganger 8 er 16. Vi har vært borte i operasjoner tidligere. Vi har til og med gjort operasjoner på strenger. Vi har gjort konkatenering av strenger. Ikke sant? Vi tok en streng og satt sammen med en annen streng og fikk en ny streng. Nå skal vi se på operasjoner på språk. Så vi skal lage nye språk fra gamle språk. Hvis to språk L og M er gitt, så kan vi ta unionen, L, union, M, av de språkene. Et språk er en mengde med strenger. Her er en av de grunnene til at det er veldig nyttig å definere et språk som en mengde med strenger. Fordi siden språk faktisk er mengder, hvor elementene i mengden er veldig tydelig definert, så kan vi gjøre alle mengdeoperasjoner på forskjellige språk. Det gir god mening, fordi språk er bare mengder. Så å ta unionen av to språk, det betyr nøyaktig det vil si å ta unionen av to mengder, hvor elementene viser seg å være strenger. Det betyr at hvis noe er i den ene eller i den andre, så får vi det med. Hvis noe er i begge, så får vi det også med, men vi får det ikke med to ganger. Fordi mengder teller ikke antall forekomster av elementene sine. Så unionen av to språk er bare definert akkurat sånn som vi gjør unionen av to mengder. Dette er en av de enkleste operasjonene på, dette er en av de enkleste operasjonene på språk. Vi skal se på to andre måter å konstruere språk på, hvis vi allerede har språk fra før. Vi skal se på det å ta konkateneringen av to språk, og vi skal se hva det vil si å ta tillukningen av et språk. Vi har snakket om tillukninger tidligere. Da har vi snakket om tillukninger av relasjoner, for eksempel. Tillukninger av mengder under en eller annen operasjon. Nå skal vi se på tillukninger av språk. Ok. Så vi har allerede snakket mye om konkatenering som en operasjon på strenger, og jeg nevnte det nå også i sted. For eksempel så vil konkateneringen av AAA og BBB være AAA-BBB. Vi bare setter strengene inn til hverandre. For alle strenger S, så har vi at hvis du tar den tomme strengen og konkatenerer med S, så får vi bare S. Og det er også det vi får hvis vi tar S og konkatenerer med den tomme strengen. Her skriver jeg den tomme strengen for å vise at jeg tar to strenger, en som er tom og en som ikke er tom, og setter dem sammen. Eller S kan også egentlig være den tomme strengen, men vi tar en tom streng og en hvilken som helst streng og setter dem sammen. Og når jeg gjør det, så ser vi at etterpå da, så skriver jeg bare S, hvor den tomme strengen er borte. Fordi jeg skriver ikke den tomme strengen vanligvis når jeg skriver ut en streng. Da måtte jeg skrevet den tomme strengen overalt, og uendelig mange av dem, fordi uendelig mange tomme strenger er fortsatt bare en tom streng. Altså, så vanligvis så skriver jeg det ikke, men akkurat her så sier jeg at jeg tar den tomme strengen, og så tar jeg S. Det er to strenger. Og her må jeg jo skrive det symbolet, fordi ellers så står det ingenting der. Altså, jeg kan prøve uten, men hva er det jeg driver med nå? Dette gir jo ikke noe god mening. Så jeg må ha den tomme strengen der, og så S, og så slår jeg dem sammen. Og da får jeg det som står her, og da kan jeg skrive om det til det som står der. Jeg trenger symbolet for den tomme strengen, men der ser vi at hvis vi konkatenerer den tomme strengen med S, uansett hvilken side vi setter den tomme strengen på, så får vi bare S ut. Det er helt rimelig, ikke sant? Det er sånn vi forventer at det skal være. Og notasjonen S opphøyd i N betyr at strengen S konkatenert med seg selv N ganger. Så vi tar strengen S, og så setter vi den etter hverandre, etter seg selv, mange ganger. For eksempel så står A opphøyd i B i tredje, for strengen A, B, A, B, A, B. Og A i tredje, B i tredje, står for A, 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 B, B, B. Det er en notasjon som vi har vært borti før. Det er bare litt repetisjon av hva det vil si av konkatenering av strenger. Nå skal vi se på konkatenering av to språk. Så nå har vi sett på konkatenering av strenger. Og det var en god grunn til at vi gjorde det, fordi vi kommer til å trenge det nå. Men nå skal vi se på konkatenering av språk. Hvis L og M er språk, er konkateneringen av L og M, språket som vi skriver LM, som er mengden av konkateneringen av to strenger S og T, hvor S kommer fra L og T kommer fra M. Så vi tar og konkatenerer to strenger, en fra det første språket og en fra det andre språket. Og hvis dere ser på den definisjonen der, så ser dere at rekkefølgen på L og M betyr noe. Den første av de to strengene skal komme fra det språket som står til venstre, og den andre fra det språket som skal stå til høyre. Så hvis L inneholder bare A-er og M inneholder bare B-er, for eksempel, og vi setter dem sammen, så er det veldig viktig om vi får alle A-ene først eller alle B-ene først. Det vil bli to forskjellige ting. Vi skal se eksempler på dette. Men dette er definisjonen av konkatenering av to språk. Hvis vi definerer det ved å bruke konkatenering av strenger,
Og vi bare konkatenerer alle mulige kombinasjoner av strenger fra de to språkene. Så vi tar en fra det første og en fra det andre og setter dem sammen, og så gjør vi det på alle måter vi kan gjøre det. Er det spørsmål til definisjonen? Vi skal se på noen eksempler. Konkatenering av to språk. La L være mengden som inneholder AA og B, altså strengene AA og strengen AA og strengen B. Dette er da et språk, fordi L er en mengde av strenger, og derfor er L et språk. Og la M være mengden av strengene C, DD og E. Nå ser vi at M også er en mengde av strenger, så den er også et språk. Så L og M er språk. Da har vi at konkateneringen av L og M er språket som ser sånn ut. Vi tar AA og kombinerer med C. Og får AAC. Så tar vi AA og setter sammen med DD og får AADD. Vi setter sammen med E og får AAE. Og så må vi også ta B og sette sammen med C, med DD og med E. Men vi får ikke strengen DDB. For da må vi ta den og sette på en B etterpå. Og det er feil rekkefølge. Fra definisjonen så er det at først må ta en streng fra L, og så en streng fra M, fordi jeg har skrevet L ganger M. Hvis jeg hadde skrevet M ganger L, ville det vært noe annet selvfølgelig, og det skal vi se på nå. Dette er forskjellig fra språket M ganger L. Ikke M ganger L, men ML. Vi setter M sammen med L. Det er ikke noe gangetegn der. ML. Som er den mengden her. Og den ser vi at vi bygger opp på akkurat samme måte. Vi tar først den C-en her, og så setter vi den sammen med AA og med B. Og så tar vi DD, og setter den sammen med AA og B. Og så tar vi E, og setter sammen med AA og B. Så har vi LM og ML. Og fra dette eksempelet så kan vi slutte at konkatenering ikke er en hva for noe operasjon. Hvilken egenskap er det den ikke har? Rekkefølgen har noe å si. Er det noen som husker hva det heter? Ja? Kommutativ. Det er helt riktig. Så konkatenering er ikke en kommutativ operasjon. Rekkefølgen har noe å si. Ok, så litt mer om konkatenering. Vi har for eksempel at L konkatenert med språket som inneholder den tomme strengen. Hva er det for noe? L konkatenert med språket som inneholder den tomme strengen. Vel, da må vi ta alle strengene i L, en og en, og konkatenere med den tomme strengen. Da får vi det samme som hvis vi tar den tomme strengen og konkatenerer en og en med alle strengene i L. Vi får bare L. For vi tar alle strengene i L, og så slenger vi på en tom streng foran eller bak. Og vi får da bare L uansett. Vi får de samme strengene. Og det gjelder for alle språk L. Så det betyr at mengden som inneholder den tomme strengen, altså språket som inneholder den tomme strengen, som ikke er et tomt språk, den har en streng, nemlig den tomme strengen. Så mengden som inneholder den tomme strengen, er et identitetselement for konkatenering. Det å konkatenere med et tomt språk, som er noe annet, det gir alltid et tomt språk. For alle L, så vil LØ være lik ØL, som vil være lik Ø. Så den tomme mengden konkatenert med L, eller L konkatenert med den tomme mengden, er den tomme mengden. Hvorfor det? Jo, fordi det finnes ingen strenger i den tomme mengden. Så når vi lager mengden ST, hvor S er et element i L, og T er et element i den tomme mengden, så finner vi ingen T-er. Og når vi ikke finner noen T-er, så kan vi ikke lage det kombinasjonen i det hele tatt. Vi får ingenting. Så da får vi den tomme mengden. Og den tomme mengden, det er et språk som da kalles det tomme språket, og det inneholder ikke engang den tomme strengen. Fordi den tomme strengen er en streng. Det er en helt fin streng. Og den tomme språket inneholder ikke den, fordi det tomme språket er faktisk tomt. Det inneholder ingen strenger. Det kan kanskje virke litt tåpelig at jeg gjentar det poenget så utrolig mange ganger, men det er fordi jeg har sett den feilen så utrolig mange ganger. Det er veldig vanlig også dette med mengden som inneholder den tomme mengden, som vi har snakket mye om, ikke sant? En mengde er bare tom hvis den ikke har noen elementer, og den tomme strengen teller som et element.
Så man må passe på den distinksjonen. Ha det klart for seg, så er det mye som blir enklere. Så vi må alltid huske på den tomme strengen. Er konkatenering en assosiativ operasjon? Har rekkefølgen noe å si hvordan vi setter parentesene hvis vi konkatenerer tre språk? Ja, det er det. Så parentesettingen spiller ingen rolle. Det er alltid slik at LM konkatenert med N er det samme som L konkatenert med MN. Vi skal se på et eksempel på det, ikke et bevis. For eksempel så er det slik at hvis vi konkatenerer disse tre veldig enkle språkene, hvert av språkene har bare én streng, så får vi det samme uansett hvor vi setter parentesene. Om vi setter dem rundt, om vi konkatenerer disse først og så med den, eller om vi konkatenerer den med resultatet av å konkatenere disse to siste, så får vi uansett bare ABC i det språket. Og dere kan prøve med litt mer kompliserte språk, og overbevise dere om at dette blir tilfelle, fordi det vi ender opp med er at vi har en S fra det første, en T fra det andre, og en V fra det siste. Og om vi setter sammen strengene S og T først, og så slenger på en V, eller om vi setter sammen T og V, og så setter på en S foran, så vil ikke det utgjøre noen forskjell. Det er en morsom oppgave å prøve å bevise det, men det kan bli litt, det kan bli litt mye detaljer, men det kan være en morsom øvelse likevel. Er det noen spørsmål til dette? Noen av disse tingene her? Ikke foreløpig? Nei. Det å ta konkateneringen av et språk L med seg selv, det gir språket LL, som er mengden av alle strenger, som er en konkatenering av S og T, hvor S er et element i L, og T er et element i L. Så vi tar da to strenger i L og setter dem sammen. På alle måter vi kan gjøre det. To strenger i L, sett dem sammen, får du en ny streng som er i språket LL. Vi kan definere L opphøyd i N, rekkursivt, ved at vi sier at L opphøyd i 0 er mengden som inneholder den tomme strengen. Det er en definisjon vi gjør nå. L opphøyd i 0 er mengden som inneholder den tomme strengen, men husk på at mengden som inneholder den tomme strengen, det var et slags identitetselement for konkatenering. Når vi konkatenerer den med noe annet, så får vi bare det samme tilbake. Skal dere huske det? Men det så vi på forrige slide. Og L opphøyd i n pluss 1 er da definert som L konkatenert med L opphøyd i n. Så her ser vi at hvis vi tar L opphøyd i n pluss 1, så er det det samme som L opphøyd i n. Og så konkatenerer vi nå en L foran der. Vi kunne konkatenert med den L'en etter også. Men vi har valgt å definere det på denne måten, så det er det greit å huske på. Det er sånn vi nå har definert det. Vi setter på en L foran hver gang. Så nå har vi bare definert L opphøyd i n. Det er vår rekkursiv definisjon, det er sånn det er vanlig å gjøre det. Men dette er har vi definert den operasjonen også. Så for alle positive tall n, så får vi dermed at L opphøyd i n er mengden av sånne strenger på den formen, hvor hver av disse s-ene er et element i L. Så for alle positive n, så hvis n er større enn eller lik 1. Hvis n er lik 1, så får vi bare L tilbake, for da får vi mengden av alle strenger i L. Men hvis L er 4 for eksempel, så får vi mengden av alle kombinasjoner av 4 strenger fra L. Så da kan vi bygge større strenger på denne måten. Vi skal se på eksempler på dette, som da forhåpentligvis gjør det ganske mye klarere. Og hvis n er lik 0, da får vi bare mengden som inneholder den tomme strengen. Det å ta unionen av alle disse L opphøyd i n, det kalles tillukningen av L. Og før vi ser på noen eksempler, så skal vi da ta definisjonen av nettopp dette. Tillukningen av et språk. Hvis L er et språk, så er Kleene-tillukningen, eller Kleene-closure på engelsk, oppkalt etter matematikeren Kleene, eller bare tillukningen av L. Språket L opphøyd i stjerne, eller Kleene-tillukningen av L, eller tillukningen av L, lik unionen av L opphøyd i 0, L opphøyd i 1, L opphøyd i 2, L opphøyd i 3, og så videre. Så det er da på en måte alle mulige måter du kan ta null eller flere strenger fra L og sette dem sammen til å få nye strenger. Og her kan vi også ta null, for vi kan ha lov til å ta den tomme strengen. Fordi selv om L kanskje ikke inneholdt den tomme strengen, det er ikke sikkert L gjør det, ikke alle språk inneholder den tomme strengen, så vil dette være språket som inneholder den tomme strengen.
Så i eldste hjerne så vil vi alltid få med den. Det vil si mengden av alle endelige strenger over L, kaller vi efter dette. Vi har vært borti strenger over et alfabet, da tar vi og setter sammen tegn i alfabetet. Nå snakker vi strenger over et språk på en måte, for da tar vi alle mulige sammensetninger av strenger i det språket. Men igjen, nå har det vært veldig mye definisjoner uten eksempler, så før vi tar spørsmål eventuelt, så ser vi på et eksempel på akkurat dette. Tillukningen av et språk. Så la L være språket 1, som inneholder strengen 1, og strengen 2,2. Vi vet at L opp i 0 er den mengden som inneholder den tomme strengen, altså språket som inneholder den tomme strengen, det er ikke noe mer. Og ved å bruke definisjonen av L opp i 1, så får vi at L i første er L konkatenert med L opp i 0, som er L, eller da, som vi har skrevet opp her, språket som inneholder 1 og 2,2. Ja, konkatenert med mengden som inneholder den tomme strengen, og da får vi bare den strengen tilbake. For vi setter på den tomme strengen her, og setter vi på den tomme strengen der, og så skjønner vi at det har ikke noe å si, så vi kan fjerne dem. L i annen. Det er L konkatenert med L1, eller L i første. L, det er den her. Og L hadde vi her, det er jo det språket vi jobber med. Mens L i første, det er den her, som er det samme som den her. Nå ble det mye streker. Ganske mye bedre å gjøre dette. Sånn. Så nå ser vi hvor vi finner alle disse tingene. Og så kan vi regne ut hva den konkateneringen her blir. Det blir den mengden der. Vi tar 1 og 1 og setter sammen til 1, 1. Så tar vi 1 og 2, 2 og setter sammen til 1, 2, 2. Så tar vi 2, 2 og 1 og setter sammen til 2, 2, 1. Og til slutt tar vi 2, 2 og 2, 2 og setter sammen til 2, 2, 2, 2. Det var L igjen. L i tredje. Det er L konkatert med L i annen. L vet vi igjen hva er. L i annen, den har vi på linjen over. Og når vi gjør den konkateneringen, så får vi den der. Og dere kan se at det er alle måter å sette sammen tre strenger fra L på. Ok, L har bare to strenger. Så det er 1, og så er det 2, 2. Kan noen gi meg en streng fra L? 1 eller 2, 2? 1. 1. Kan noen gi meg en til streng fra L? Kan noen gi meg en tredje? Nei, den er ikke L. Et forslag? Ok, da sier jeg 1. Så 1, 2, 2, 1. Det var de tre strengene vi skulle ha. Den første fra den første, andre, ikke sant? Sett tre strenger fra L. 1, 2, 2, 1. Finnes den her? Ja, det gjør den. Den er der. 1, 2, 2, 1 fantes. En hver kombinasjon finnes. Det er to strenger i L. Hvis du skal velge en av de to tre ganger, så skal du få to i tredje muligheter. Det burde være 8 strenger. Og det er det. Ja, så vi kan se at dette stemmer med den intuisjonen vi har. Men alt det jeg sier nå, det er egenskaper jeg ikke har bevist. Vi har definert hva L i tredje betyr i rekkeskift. Og så sier jeg nå at oi, den burde ha to i tredje strenger. Forhåpentligvis er dere enige i det, i hvert fall som delvis enige i det. Men vi har ikke bevist den egenskapen, så... Men det er en egenskap som faktisk stemmer i dette tilfellet, da. Så nå har vi L i tredje, og vi kan fortsette å regne ut L i fjerde, og L i femte, og L i sjette, og så videre. Det skal vi ikke gjøre, fordi, som dere kanskje gjetter, så blir det dobbelt så mange hver gang. Så de vokser veldig fort, disse språkene her. Men språket L stjerne består av unionen av alle disse. Så L stjerne er faktisk da uendelig stort. Fordi de kan finnes, ja. Om den er tellbar, ja. Ja, den er tellbar. Den er fortsatt tellbar. Ja. Jeg tror ikke jeg skal si så veldig mye mer om hvorfor det, men den blir tellbar, ja, absolutt. Det gjør den. Vi kan liste opp alle strengene på en naturlig måte, fordi du vil aldri få en uendelig mengde før du sier ta med absolutt alle disse kombinasjonene. Sånn at hver av L-ene, hver av L i femte, L i sjette er endelige. Så du kan på en måte bare sette dem etter hverandre på en kjempelang liste.
Og da vil du på en måte aldri sette på en uendelig liste. Det er bare at du setter på uendelig mange lister. Så da, ja, jeg vet ikke om det hjalp intuisjonen din noe særlig, men ja. Man kan bevise at det finnes en måte og at man kan bevise at det er like mange som de naturlige tallene. Det går an. Andre spørsmål? Nei? Vi har dermed tre viktige operasjoner på språk. Vi kan ta unionen av språk, konkateneringen av språk og tillukningen av språk. Ved å begrense oss til disse tre operasjonene på språk, så får vi en type språk som er mye brukt, såkalt regulære språk. Dette er ikke hele definisjonen av regulære språk. Vi trenger litt mer, og det skal vi se på nå. Så definisjonen av regulære språk. Mengden av regulære språk over et alfabet A. Så nå snakker vi om mengden av språk, og et språk er en mengde av strenger, så nå er det mengder av mengder her. Men mengden av regulære språk over et alfabet er den minste mengden slik at følgende holder. Det tomme mengden, eller det tomme språket, og språket som inneholder den tomme strengen, er regulære språk over A. Så de er regulære språk over A, hvor A er et alfabet. Og mengden som inneholder A, bare en streng med ett tegn A, er et regulært språk over alfabetet A, for alle tegn A i det alfabetet. Altså alle tegn lille A i det alfabetet. Så her er A bare et enkelt tegn. Så det betyr at hvis, la oss si at A her, store A, er alfabetet som inneholder de norske bokstavene, A til Å, da ser vi at dette, så langt, så har vi nå definert 31 forskjellige språk, det tomme språket, språk som inneholder den tomme strengen, og 29 språk, ett for hvert tegn i alfabetet, hvor da vi har en streng som bare er det ene tegnet, for eksempel språket som inneholder Ø. Da har vi bare små bokstaver da. Vi kunne ha store også, da ville vi fått flere. Men poenget er at avhengig av dette alfabetet, forteller oss hvilke av disse enkelttegnstrengene som skal på en måte forekomme i sitt eget språk. Så dette er de språkene vi starter med. Dette er basismengden, når vi definerer induktivt mengden av alle regulære språk. Så dette er de enkleste regulære språkene vi lager. Dette er språk vi synes det er veldig lett å ha kontroll over. Vi forstår veldig godt hvordan disse språkene fungerer. De er enkle nok til at vi ikke har noen problemer med dem. Hvis L og M er regulære språk, så L og M er regulære språk, enten et av disse eller noe som vi har laget, men som vi vet at er regulært, så er L union M et regulært språk. L satt sammen med M, eller konkatenert med M, er et regulært språk. Og klinisk tillukningen av L, L opphøyd i stjerne, er også et regulært språk. Så da får vi disse regulære språkene. Så dette er de operasjonene som lager nye regulære språk ut fra eksisterende regulære språk. Ja? Hva er forskjellen på L union M og L konkatenert med M? Så hva er forskjellen på L union M og L konkatenert med M? L konkatenert med M får vi ved å ta og bygge opp og slå sammen strenger fra L med strenger med i M. Mens L union M, da tar vi alle strengene fra L og alle strengene fra M og putter opp i en haug. Så la oss si at L inneholder, inneholder A og AA og AAA, og M inneholder B og BB og BBB. L union M, det er da A, AA, AAA, B, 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 B. Så L union M, det er det språket som inneholder de seks strengene der. L konkatenert med M i dette tilfellet, det er A, B, A, B, B, A, B, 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 og så videre for A, A, B,
Ja, ja. Ser du nikker, ser du enig i den. Så her ser man jo da, det ble klart da, ja. Så konkatenering, der slår man sammen strenger, og union så bare slår man sammen, da bare heller man alt fra begge språkene opp i ett språk. Ja. Ja, så i unionen så sitter man igjen med de, så spørsmålet var, kan man si at i union så legger man til elementer, i konkatenering så endrer man dem. Ja, det en måte å si det på, eller at i union så, ja, i union så har du de samme elementene som du hadde først, men du slår dem sammen til et større språk. I konkatenering så lager du nye elementer, men du kan ende opp med å sitte igjen med mange av de du hadde fra før også, hvis det ene språket inneholder den tomme strengen. Hvis det ene språket inneholder den tomme strengen, så får du alle strengene i det andre språket, når du konkatenerer med den tomme strengen. Sånn at det er ikke alltid alle strengene blir endret under konkatenering, men ja, det er riktig det du sier. Det er en fin måte å se det på. I unionen så bare slår vi sammen to språk. Det er dumt å si slå sammen. Ja. Ja. Hva er det da hvis du har en tomme streng i begge språkene konkatenerer du redd opp med både slags konkatenering av de språkene som tid som du har i unionen? Så spørsmålet er, hva hvis du har den tomme strengen i begge språkene? Hva skjer da? Altså konkateneringen, du må jo utføre konkatenering akkurat sånn som sier, men hvis både L og M inneholder den tomme strengen, så vil L union M være en delmengde av LM. Det er, hvis dere ikke forstår det, så er det ikke så veldig farlig, men jeg tror det svarer på spørsmålet ditt. Nettopp fordi da får du alle strengene fra både L og M når du konkatenerer med den tomme strengen på begge sider, og når du konkatenerer den tomme strengen med seg selv, så får du bare den tomme strengen igjen, selvfølgelig. Andre spørsmål? Ja? Du sa at konkatenering ikke var kommutativt. Kan man også si at det ikke er symmetrisk? Så spørsmålet var om konkatenering, du sa at konkatenering ikke er kommutativt, og så var spørsmålet, kan man da også si at det ikke er symmetrisk? Symmetrisk, en relasjon er symmetrisk, men en operasjon er kommutativ. Så symmetri og kommutativitet er veldig relaterte begreper, men det ene brukes som operasjoner, og det andre brukes som relasjoner. Sånn at du kan ikke si at en operasjon er symmetrisk, fordi det er en slags typefeil. Operasjoner har egenskapen kommutativ, og relasjoner har egenskapen symmetrisk, men en relasjon er symmetrisk hvis A er B impliserer B er A, og en operasjon er kommutativ hvis A B er lik B A, sånn at de er jo, de ligner jo på en måte i hvordan de er definert, men det er to forskjellige ting da. Andre spørsmål? Hvis ikke så går vi videre. Vi kan ta det etterpå eventuelt. Ok, så nå skal vi se på noen eksempler på regulære språk over alfabetet som inneholder A og B. Så vi har nå tegnene A og B, og skal vi se på regulære språk over denne mengden. Så basissteg i definisjonen, det gir oss fire språk. Det tomme språket skal vi alltid ha med. Språket som bare inneholder den tomme strengen skal vi ha med. Språket som bare inneholder A, og til slutt, språket som bare inneholder B. Så dette er de vi må lage til å begynne med. Det var de i basissteget vårt sa vi skulle gjøre. For hvert tegn i alfabetet så må vi lage et språk som inneholder en streng som bare består av det tegnet. Og det er de to siste her. De to første skal alltid være med, uavhengig av hva alfabetet er. Ved å ta unionen av språk fra basissteget, så får vi følgende språk. Vi får språket som inneholder A og B. Ved å ta unionen av disse to. Vi får språk som inneholder den tomme strengen og A. Vi får språk som inneholder den tomme strengen og B. Og vi får språk som inneholder den tomme strengen A og B. Og tar unionen av alle tre. Vi får ingenting når vi tar unionen med den, fordi unionen med den tomme mengden, da får du bare den mengden du hadde til å begynne med, fordi den tomme mengden har ingen elementer. Det tomme språket har ingen strenger. Vi kan nå ta konkateneringen av språk, og da får vi for eksempel, vi kan ta og konkatenere B med den tomme strengen og A. Og da får vi B og BA. Fordi når vi konkatenerer B med den tomme strengen, så får vi B. Når vi konkatenerer B med A, så får vi BA. Mm. Så nå konkatenerer vi og lager da. Så da får vi det regulære språket her.
Det ganske fint. Det har litt struktur. Det ikke sånn veldig enkelt lenger. Ikke sant? Nå begynner vi å bygge opp interessante ting. Og så kan vi sette sammen B med språk som inneholder både A og B, altså språk som inneholder B med språk som inneholder A og B. Og da får vi BA og BB, som de strengene vi får. For vi tar B og setter sammen med A, og så har vi B og setter sammen med B, og så har vi språk som inneholder de to strengene. BA og BB. Spørsmål? Det viktig her å skille på det som står her, og det som står der. Det som står til høyre der nå, det bare en streng. Og jeg kan ikke for eksempel skrive en streng inntil et språk på den måten. Det betyr ingenting. Dere kunne sagt at ja, men det åpenbart at det konkatenering, det ikke? Nei, det ikke åpenbart at det konkatenering. Det typefeil. Og dere kan godt definere det på et vis, men da må dere gjøre det veldig tydelig at dere har definert det. Så prøv å unngå sånn notasjon, med mindre det standard i den sammenhengen dere jobber i. Sånn at hvis dere finner en bok hvor man gjør dette, greit, da kan dere også gjøre det så lenge dere jobber innenfor den sammenhengen. Men i INF-1080, hvis dere har tenkt å gjøre noe sånt, så er det viktig at dere definerer på forhånd hva dere mener med å ta en streng og sette inntil en mengde med strenger på den måten. Vi har ikke definert hva det betyr. Det går ikke. Vi kan ta to strenger, eller vi kan ta to språk som er to mengder av strenger. Så hvis jeg har lyst til å gjøre dette, så må jeg skrive det på den måten. Mengden som inneholder B, konkatenert med da, mengden som inneholder noen andre strenger. Ok, vi kan se på noen flere eksempler. Ved å ta tillukningen av språk, så får vi for eksempel tillukningen til mengden til språket som bare inneholder B, blir som følger. Vi får alle mulige kombinasjoner av B-er her, eller alle mulige repetisjoner av B-er. Men vi får også den tomme strengen, og hvorfor fikk vi det? Jo, det var L opphøyd i 0, eller mengden som inneholder B opphøyd i 0. Da får vi den tomme strengen alltid. Så vi kan ta tillukningen til språket som bare inneholder strengen B, og da får vi den mengden der. Og vi kan ta tillukningen til det språket her, språket som inneholder strengen A og strengen BB. Og da får vi den mengden her. Vi får alltid den tomme her. Så dette er L0. Her så kjenner vi en L i første. Det er bare L, ikke sant? Språket. Men her så ser vi at vi har, her har vi ABB. Det er A satt sammen med BB. Her hadde vi BBA, BB satt sammen med A, og A, A og BBB. Så det her, det kjenner vi igjen som L i annen. Og så ville vi fått L i tredje og L i fjerde og så videre bortover her. Alle mulige sammensetninger av to, tre, fire strenger fra L, og så videre. Når vi lager disse strengene på denne måten, så er dette en fin måte å gjøre det på hvis du skal skrive ut tillukningen av et språk. Du kan ikke skrive hele, for den er uendelig stor. Men du kan skrive, du kan begynne å skrive L0, L i 0, L i første, L i andre og så videre. Bare pass på at noen ganger så kan det hende at man genererer strenger man allerede har fra før, og husk på at i mengder så repeterer man ikke strenger man allerede har generert. I dette tilfellet så slipper jeg unna det, men dere vil komme til tilfeller hvor man da burde prøve å passe på at man ikke skriver opp en streng to ganger i hvert fall. Så kan vi stille dette spørsmålet. Er den mengden, det språket som jeg har tegnet opp her, et regulært språk? Jeg starter med strengen AA, og så tar jeg strengen ABA, og så tar jeg strengen ABBA, og så videre. Så jeg kan ha så mange B-er inni der jeg ønsker. En A etterfulgt av så mange B-er jeg vil, og så en A til slutt. Er det språket et regulært språk? Mengden av alle strenger på den formen? Jeg synes jeg hørte noen si ja. Mange tomme strenger. Det er ikke alle språk som inneholder den tomme strengen. Og det er ikke... du tenker på B-ene, på en måte. At for å få den B opp, B-stjerne for eksempel, så mangler man den tomme strengen. Men man gjør ikke egentlig det. Hvis du ser på det første elementet, der er det ingen B-er. Så... Jeg tror du var ganske nær den observasjonen som gjør at man ser at dette faktisk går opp. Hvis vi fjerner A-ene, hvis vi fjerner alle A-ene, er dere enige at det vi sitter igjen med da, er bare klinitillukningen til språk som inneholder B?
Det den tomme strengen. Det B, B, A, altså B, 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 og så videre. Så det vi har gjort at vi har tatt B-stjerne, eller språket som inneholder B, oppe i stjerne, og konkatenert inn språket som bare inneholder A, fra begge sider. Så språket er lik denne konkateneringen her. Og da det et regulært språk. Fordi mengden av regulære språk er lukket under å ta tillukning, klinisk tillukning, og under konkatenering. Så siden det språket her er regulært, så det språket her regulært. Og siden da også dette og dette er regulært, så den kombinasjonen regulær, og da blir hele regulær. Eller jeg kunne tatt det fra venstre mot høyre hvis jeg ville på slutten der. Det hadde ikke noe å si. Dette et regulært språk. Det interessant. Ja, spørsmål? Spørsmålet er om det lett å lage et språk som ikke regulært språk. Uheldigvis. Det veldig rett. Grunnen til at jeg sier uheldigvis at regulære språk veldig lett å behandle. Mange av dere har sikkert hørt om regulære uttrykk, regular expressions. Ofte forkortet bare regexp. Sikkert mange som har kanskje vært borte i det. Grunnen til at det brukes så veldig mye, det at det utrolig enkelt å søke etter en streng som definert av et regulært uttrykk, eller det utrolig lett å kjenne igjen strenger i regulære språk. Så at hvis du kunne formulert alle språk, hvis norsk var et regulært språk, så ville det vært trivielt å oversette fra norsk til engelsk nesten. Altså, regulære språk så enkle å jobbe med. Men det finnes dessverre veldig mange, det veldig rett å lage språk som ikke regulære. Dessverre. Og vi skal, ja. Det kommer rett, men jeg kan ta det nå helt på slutten av denne forelesningen, for den nesten tom for batteri, så jeg tror jeg må avslutte etter denne sliden. Og da skal jeg ta det før pausen, og så kommer vi tilbake til det senere. Bare for å fortsette, og så skal jeg svare på spørsmålet. På samme måte så språket som består av alle strenger på formen A i NT, B opphøyd i M. A opphøyd i N, B opphøyd i M, altså N, A og M, B. Det regulært. Fordi det konkateneringen av A stjerne, B stjerne. Så mange A'er jeg vil, etterfølt av så mange B'er jeg vil. Men hva hvis jeg gjør den veldig enkle modifikasjonen A i NT, B i NT? Like mange A'er og B'er. Jeg vil bare ha like mange A'er og B'er. Det viser seg ikke være regulært. Og grunnen til det at da må du må faktisk telle vilkårlig mange forekomster for å sjekke at det like mange og sånt. Og detaljene blir for tekniske, og det langt utenfor dette kurset. Men det inn 2080, som på en måte et logikkurs som går neste semester, handler da først om dette, og så mye mer kompliserte ting akkurat langs det. Akkurat spørsmålet det språk som ikke regulære. Men med det, så tar vi pause. Da starter vi opp igjen. Vi så rett før pausen på A i NT, B i NT, for det var noen som lurte på om jeg kunne mengden språk som inneholder alle strenger på den formen, for noen som lurte på kan jeg et eksempel på språk som ikke regulert. Men vi skal komme mer tilbake til akkurat de tingene. Så nå, regulære uttrykk. Vi starter bare med å definere hva regulære uttrykk og så skal vi komme tilbake til hvorfor vi interessert i dem etterpå. Det blir litt sånn cliffhanger. Det egentlig ikke en god måte å bygge opp en forelesning på, men det veldig morsomt. Så noen ganger så må vi få lov likevel. Og så kan det hende at dere lærer veldig mye hvis dere selv skjønner sammenhengen, og det et hint i navnet her også. Så, mengden av regulære uttrykk over et alfabet A induktivt definert som den minste mengden, slik at Ø og lambda, den tomme mengden og lambda, regulære uttrykk over A. Så her har jeg bare et symbol. Dette bare symboler nå. Nå bygger jeg opp regulære uttrykk og sier at hvis du bare skriver symbolet for den tomme mengden, eller hvis du bare skriver lambda, som symbolet for den tomme strengen, så har du regulære uttrykk. A et regulært uttrykk for alle tegn i alfabetet til A. Så hvis du bare skriver symbolet A, så det et regulært uttrykk. Og hvis R og S regulære uttrykk, så kan du ta et av dem og sette parenteser rundt, og få et nytt regulært uttrykk. Du kan skrive dem med en sånn nedover strek imellom, og få et regulært uttrykk. Du kan sette dem ved siden av hverandre og få et regulært uttrykk, eller du kan skrive uttrykket opphøyd i stjerne og få et regulært uttrykk. Så det sånn vi kan bygge regulære uttrykk ut fra eksisterende regulære uttrykk. Det nå syntaktiske uttrykk som defineres. Vi sier ingenting om hva disse betyr ennå. Dette bare sånn kan du lage regulære uttrykk. Dette reglene. Sånn kan du bygge dem.
Så vi kan godt tenke på regulære uttrykk som strenger over alfabetet A, som er mengden av det, er det alfabetet vi begynner med. Union, også de nye symbolene som vi har innført, som er den streken nedover, den vertikale streken. En stjerne, lambda, som er det tegnet for den tomme strengen, ø, som er tegnet for den tomme mengden, og de to parentesene. Så eksempler på regulære uttrykk. Her er noen enkle regulære uttrykk over alfabetet 01. Lambda er et regulært uttrykk, ø er et regulært uttrykk, 1 er et regulært uttrykk, 0 er et regulært uttrykk. Lambda er et regulært uttrykk, og det er også 1, og derfor er lambda-1 et regulært uttrykk. 1 opphøyd i stjerne er et regulært uttrykk, og 1-01 er et regulært uttrykk. Og 1-0, og så parenteser rundt, og så en 1 etterpå, er også et regulært uttrykk. Den her kan vi se, hvordan bygger vi opp den? Vel, vi vet at 1 er et regulært uttrykk. Og vi vet at 0 er et regulært uttrykk, og da kan vi lage 1-0. Og siden 1-0 er et regulært uttrykk, så kan vi sette på parenteser. Og siden dette er et regulært uttrykk, og det er et regulært uttrykk, så kan vi sette dem sammen, sånn som vi har gjort her. Så vi kan bygge opp regulære uttrykk på denne måten. For å unngå alt for mye parenteser, så bruker vi følgende for regulære uttrykk. Vi antar at stjerne binder sterkest. At det å sette regulære uttrykk inntil hverandre binder svakere enn stjerne. Og at den streken nedover binder svakest. Vi leser derfor 0-1 stjerne som 0 og så 1 stjerne. Så her er det bare eneren som den stjernen står på. Det er ikke det samme som 0-1 stjerne. Så det er her altså, dette tolkes som dette, og ikke som dette. 0-1-2 tolkes som 0-1-2 i parentes, ikke som 0-1, og så 2 etterpå. Foreløpig nå så har vi bare snakket om syntaktiske regler, og hvordan vi kan fjerne parenteser og sånne ting. Dette er fortsatt bare syntaks, vi har ikke sagt noe om betydningen av det. Men det skal vi gjøre nå. Tolkning av regulære uttrykk. Så, la A være et alfabet. Vi definerer rekursivt. Vi definerer en rekursiv funksjon, L, fra mengden av regulære uttrykk over A til mengden av regulære språk over A. På følgende måte. Språket til Ø er det tomme språket. Så L av, eller språket til, nå leser jeg L som språket til. Så språket til det regulære uttrykket Ø er bare det tomme språket. Språket til det regulære uttrykket lambda er språket som bare inneholder lambda. Språket til det regulære uttrykket som bare er et tegn, er språket som bare inneholder det tegnet. Det er veldig fint. Fordi nå har vi plutselig notasjon for å skrive mye enklere mange av disse språkene. Ja. Språket til R-S er unionen av språket til R og språket til S. Så det er union. Språket til R satt sammen med S er konkateneringen av de to språkene. Og språket til R-stjerne er det samme som å ta språket til R og så ta klinitillukningen av det språket. Så da må vi regne ut hva språket til R er først, og så tar vi klin i tillukningen av det. Så den stjernen her, det er en regulær uttrykksstjerne, mens den stjernen her, det er klin i tillukningen. Det er stjerneoperasjonen for språk. Parentesene har ingen annen funksjon enn å gruppere, så vi kan bare fjerne dem. Hvis det står L, språket til R med parenteser rundt, så er det bare språket til R. Vi ignorerer dem. Når parentesene kommer ytterst, så bare fjerner vi dem. Men ellers så er de viktige for å gruppere hvor vi kan splitte. Nettopp når vi skal gjøre konkatenering, for eksempel, så må vi vite hva er de som er de to delene. Og det bruker vi ofte parenteser til. Så hvis jeg har L av ABC, hvis det står da parenteser der, så vet jeg at det er L av AB, L av C.
på den måten der. Akkurat her får det ikke noe å si, men det, det finnes tilfeller hvor de har det. Ok, så nå har vi definert bare denne rekursivt, denne funksjonen L. Og hva er det den gjør? Jo, den tar et regulært uttrykk, og så lager den et språk av det. Så den tar et regulært uttrykk, og så lager den et språk av det regulære uttrykket. La oss se på noen eksempler. Tolkningen av 0 stjerne, 1 stjerne. Så hvilket språk får vi da, når vi tolker den der? La oss sjekke. L av 0 stjerne, 1 stjerne. Først er dette en konkatenering av to strenger, ikke sant? Så det er L av 0 stjerne, konkatenert med L av 1 stjerne. Som er det samme som L av 0, og så tar vi klinitillukningen av den, konkatenert med klinitillukningen av L av 1. Men dette er mengden som inneholder 0, klinitillukning, konkatenert med mengden som inneholder 1, og så tar vi klinitillukningen av den. Og hva får vi da? Da får vi alle strenger over mengden 0 og 1, hvor alle forekomster av 0 forekommer før alle forekomster av 1. Så vi får for eksempel den tomme strengen, vi får 0, vi får 1, vi får 0, 1, men vi får ikke 1, 0 for eksempel. Vi kan ikke få et ettall før en 0, det går ikke. Så det regulære uttrykket her beskriver språket som består av alle strenger over 0 og 1, hvor alle forekomster av 0 er til venstre for alle forekomster av 1. Hva med 0, 1 stjerne? Vel, da må vi først finne ut hva språket til det regulære uttrykket er. Fordi hvis vi tar L av dette, så får vi L av 0, 1, og så klinitillukningen av det. Men L av 0, 1, det er L av 0, konkatenert med L av 1. Og det er da, det blir bare 0, 1, stjerne. Og det er da språket som inneholder lambda, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, og så videre. Spørsmål? Så det beskriver språket lambda 01, 01, 01, og så videre. Hva med den? 0, strek, 1 og stjerne. Men la oss først se på det som står inni her. Hva er det som står inni der? Det kan bli skrevet ut som på denne måten. Det er L0, union L1. Så det er altså... N, det er da dette språket her. Og når vi tar klinitillukningen av den, så får vi bare alle strenger over 0,1. Så den beskriver språket av alle strenger over mengden som inneholder 0,1. Hva med 0-1 stjerne? Vel, nå kan vi begynne å lese dem. Hvis vi begynner å få litt intuisjon for disse symbolene, så sier jeg at enten så skal vi ha en null, eller så skal vi ha ingen eller flere ett-tall. Så det beskriver det språket der. Null, eller ingen eller flere ett-tall. Null, null, stjerne. Det er lambda, eller null, null, eller null, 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 eller seks nuller, åtte nuller, ti nuller, og så videre. Null eller flere repetisjoner av null, null. Null, null, stjerne. Nå er det bare den siste nullen som vi har på klinitillukningen til. Det betyr at den tomme strengen ikke lenger er med. Fordi null stjerne, det er null eller flere repetisjoner av null. Null eller flere forekomster av null. Når vi konkatenerer det med en null fra siden,
så det minste antal nuller vi kan få en. Fordi den tomme strengen forsvinner når vi konkatenerer den med null. Så da får vi det språket der. Det kan dere ofte se bli skrevet som null pluss i stedet for null stjerne. Men det ikke en notasjon som vi innfører i kurset, så hvis dere skal bruke den så må dere i så fall innføre den. Jeg vil anbefale dere å bare unngå den, men dere vil kunne komme bort i den i mange andre sammenhenger. Så dette skriver vi ofte som null pluss, hvor det står pluss i stedet for stjerne. Så dere kan bruke det, men vær forsiktig at dere ikke blander den med stjerne. Så det, jeg vil ofte anbefale at dere kanskje bruker null stjerne i stedet for null pluss, men det litt opp til dere selv. For vi forstår jo hva det betyr. Null, lambda eller en, null. Dette er nå det første eksempelet på et språk som faktisk endelig. For det beskriver dette språket. For først så skal vi ha en null. Og så skal vi enten ha den tomme strengen eller en. Og så skal vi ha null. Hvis vi velger den tomme strengen, så får vi 0, 0. Hvis vi velger 1, så får vi 0, 1, 0. Så vi skal starte med 0, og så enten den tomme strengen eller 1, og så 0 til slutt. Det at 1 valgfri skrives ofte som 1 opphøyd i spørsmålstegn, hvor det står spørsmålstegn i stedet for stjerne. Så lambda eller a kan ofte forkortes A opphøyd i spørsmålstegn. 0 eller 1 A. Vi kan også tolke de regulære uttrykkene fra det tidligere eksempelet. Så L av lambda er bare mengden som inneholder lambda. L av Ø er den tomme mengden. L av 1 er mengden som inneholder 1. L av 0 er mengden som inneholder 0. L av lambda eller 1 er mengden som inneholder lambda og 1. L av 1 stjerne er lambda 1, 1, 1 og så videre. Lambda er den tomme strengen, jeg bare leser den som lambda. L av 1 eller 0, 1 er mengden som inneholder 1 og 0, 1. Og L av 1 eller 0, konkatenert med 1, er 1, 1 eller 0, 1. Fordi her så velger vi enten 1 eller 0, og så slenger vi på en 1 på slutten. Spørsmål så langt? Da skal vi snakke om deterministiske tilstandsmaskiner. For nå har vi igjennom dette med regulære uttrykk. Så da kan vi snakke litt om deterministiske tilstandsmaskiner. Før vi gjør det, så skal jeg da nevne det at alle språkene som lages av et regulært uttrykk er regulære språk. Og at alle regulære språk kan beskrives ved et regulært uttrykk. Og hvis dere ser på definisjonen, så burde ikke det være så veldig overraskende. Fordi vi ser at vi har i definisjonen for regulære uttrykk, så har vi laget et uttrykk for hver måte det var lovlig å kombinere regulære språk. Og vi har laget et uttrykk for hvert av de basisregulære språkene. Så at hver gang, hvis du bygger opp et regulært språk, ved hjelp av den induktive definisjonen av regulære språk, så kan du i parallell bygge opp det regulære uttrykket for det språket. Så at alle regulære uttrykk representerer et regulært språk, og alle regulære språk representeres av et regulært uttrykk, eller flere regulære uttrykk. Det kan finnes mange regulære uttrykk som representerer det samme språket. Ok, så det var da en kommentar på dette med at regulære uttrykk og regulære språk, de henger veldig tett sammen. Deterministiske tilstandsmaskiner. Så nå skal vi snakke om deterministiske tilstandsmaskiner, og vi skal se hva det er etterpå, men først litt motivasjon. Så hva er en algoritme? Det er et spørsmål som man brukte veldig mye tid til å tenke på, og nå har vi mer eller mindre blitt enige med oss selv om hva vi mener med algoritme, i hvert fall. Stort sett så er man, når man snakker om algoritmer i daglig vanligvis, så mener man det vi skal komme frem til, det vi skal komme til nå. Og hva er beregnbart? Så hvilke ting kan vi faktisk beregne? Og svaret på begge disse to. Stort sett nå så aksepterer vi at vi har kommet frem til svaret på disse spørsmålene.
Alan Turing forsket blant annet på slike spørsmål. Og i 1936 så fant han opp det vi i dag kaller en Turing-maskin. Han kalte det noe annet, men i dag kaller vi det en Turing-maskin, som er en abstrakt matematisk modell som presiserer hva det vil si å utføre en beregning. Så ved hjelp av Turing-maskiner så kan vi nå definere hva vi mener med algoritmer og hva vi mener at er beregnbart. Men da bruker vi disse Turing-maskinene til å svare på de spørsmålene. Og da har vi på en måte definert svarene våre. Så da sier vi, vel, nå definerer vi en algoritme til å være ting som kan uttrykkes ved hjelp av en Turing-maskin. Og så har man på en måte da definert hva en algoritme er. Og vi er stort sett, de fleste er enige at ja, det er en god definisjon av algoritme. Vi skal se på såkalt endelige tilstandsmaskiner, som ikke er Turing-maskiner, men som ligner på mange måter. Og de kan brukes til å avgjøre om en streng er med i et gitt regulært språk eller ikke. Så, vi starter med et eksempel. Her har jeg tegnet opp det som ofte kalles en deterministisk tilstandsmaskin, eller en deterministisk endelig automat, eller en automat, det finnes mange navn på disse. Men vi har tegnet opp en maskin her som har en pil som er markert med start, som peker på Q0, som indikerer at det er der vi skal starte. Så har Q1 farget i blått der, og Q2 i grønt. Q2 har to streker rundt kanten sin, og det markerer den som spesiell, det markerer den som en aksepterende node, eller en aksepterende, ja, vi kaller det en node, så det er en aksepterende node. Men de andre ikke har den egenskapen at de har disse to ringene. Og så ser vi på strengen ABBBA, og tenker på den som en instruksjon. Det den sier, det er at ja, ok, vi starter i Q0, for det står at vi skal starte i Q0. Det står start, og så er det en pil på Q0. Og så leser vi først en A. Ok, da står vi i Q0. Hvor sier denne maskinen at vi skal gå når vi leser en A? Jo, den sier at vi skal gå til Q1, fordi det er en pil markert med A som forteller oss at vi skal gå til Q1. Så da går vi til Q1. Og da har vi lest den første A-en. Fint. Nå leser vi en B. Så da leser vi den B-en som står der foran her nå. Og da ser vi at den B-en er her. Så da blir vi stående i Q1 da. Vi blir stående i Q1. Men vi har lest den B-en der nå. Og så fortsetter vi. Og da ser vi at når vi leser de neste to B-ene, så blir vi fortsatt stående i Q1. Men til slutt så leser vi en A, som gjør at vi hopper over til Q2. Nå er det ikke noe mer igjen av instruksjonssettet vårt, men vi kom til den tilstanden som hadde de to sirklene rundt seg. Vi kom til den aksepterende tilstanden. Det var fint. Hva skal det bety? Vel, la oss komme tilbake til det. Vi kunne tatt en annen streng. Vi kunne tatt strengen B, B, A, B, B. Og prøvd den. Og da ser vi at vi starter i Q0, og så leser vi de to B-ene, og blir bare stående i Q0. Fordi den B-pilen går tilbake til Q0. Så leser vi en A, og kommer over til Q1. Og så leser vi de to B-ene, og blir stående i Q1. Og da er det ikke noen flere instruksjoner igjen. Men vi står ikke i en aksepterende tilstand. Så det er noe forskjellig. Ikke sant? Denne maskinen kan se forskjell, eller denne automaten, ja, tilstandsmaskinen, kan se forskjell på disse to strengene. Er dere enig i det? Den ene strengen gjør at vi ender opp i Q2, men den andre gjør at vi ender opp i Q1. Og denne maskinen sier at det er forskjell på Q1 og Q2, for den aksepterer Q2, men ikke Q1. Så vi kan skille på disse to strengene. Den ene er fin, den andre likte vi ikke. Eller ifølge denne automaten i hvert fall. Så hva gjør denne tilstandsmaskinen? Den aksepterer nøyaktig de strengene som har minst to A-er i seg. Så lenge du har to A-er, så aksepterer denne tilstandsmaskinen strengen. Ikke sant? Hvis du kan lese så mange B-er du vil, men hver gang du leser en A, så hopper du bortover hit, og så er det uansett hva du leser, A eller B, så blir du stående her. Så med en gang du har lest to A-er, så er du i en aksepterende tilstand, og derfor blir du. Men da kan vi jo si at denne tilstandsmaskinen, den definerer et språk, nemlig det språket som inneholder alle strenger som har minst to A-er i seg. Så lenge en streng har minst to A-er i seg, så er den med i dette språket.
Det betyr at vi kunne egentlig sagt, vi kunne definert noe en ny av disse L-ene, og så kunne vi sagt at språket til hele den greia der er lik mengden som inneholder AA, ABA, BAA, AAB, BBB, ABA, BB. Alle mulige strenger som har to forekomster av, minst to forekomster av A inni seg. Vi kunne hatt flere A-er også. Legge på en A til der. Så her får vi en mengde med strenger. Og det er de strengene som aksepteres av denne maskinen. Så den klarer å, vi kan bruke denne maskinen til å finne ut om en streng skal være med i dette språket eller ikke. Ved å bare gå gjennom maskinen. Ja. Og det er spørsmålet, kunne man skrevet dette her som et regulært uttrykk? Ja, det kunne man. I det tilfellet så kunne man det, og vi skal komme tilbake til spørsmålet. Ok, jeg vil gjøre det. Fordi i dette tilfellet så er det ikke så vanskelig, så vi kan gjøre det. Fordi først så har du så mange B'er du vil. Det er B stjerne. Så har du en A. Så har du så mange B'er du vil. Så har du en A. Og så har du enten A eller B, så mange ganger du vil. Så det er det regulære uttrykket for den maskinen. Og det betyr at det språket som denne maskinen definerer, det er et regulært språk. Fordi jeg kunne lage et regulært uttrykk for det. Så det språket som defineres av denne deterministiske tilstandsmaskinen, det er faktisk regulært. Vi skal komme tilbake til dette spørsmålet også. Så se på et eksempel til. Se på den maskinen her, og så ser vi på strengene 1101 og 100. Hva skjer når vi leser dem? La oss ta den første først. 1101. Vi starter her, og når vi leser 1, så hopper vi hit og har lest 1. Så leser vi en 1 til, og da blir vi stående. Så leser vi en 0, og da hopper vi hit. Ups. Og så leser vi til slutt den siste eneren, og da hopper vi hit. Så det betyr at den første av disse strengene, ja, bra, den liker vi, den aksepterer vi. Hva med den andre? 100. Nå skal jeg ikke gjøre all denne utkryssingen, la oss bare se. 100. Da endte vi opp i Q0. Den er ikke aksepterende. Så den likte vi ikke. Hvilke tall aksepteres av denne? Så vi ser at denne her, den går jo gjennom... Ja? Alle som har sekvensen 101 i seg. Så du foreslår alle som har sekvensen 101 i seg? Det er vel faktisk nok... Uansett når sekvensen 101 dukker opp. Ja, jeg tror jeg er enig i det. Alle som har sekvensen 101 i seg. Men på et eller annet tidspunkt så må sekvensen 101 dukke opp. Da vil du bli akseptert av den der. Det er ikke så lett å se, men dere kan prøve her og tenke, ja, men kan jeg lage en streng som inneholder 101 uten å bli akseptert av denne? Og jeg klarer ikke det. Så vi kan vise det kontrapositivt ganske enkelt, ja. Kunne du lagt en Q4 nå, som ikke er akseptert, for å så si at vi kan ikke gå videre fra det punktet som deles er akseptert? Så spørsmålet var om, så du ville at den skulle slutte på 101, på en måte? Nei, så hvis du legger en ny sirkel Q4, ja. Ja. Ikke en grønn som er blå, ikke sant? Ja. Er det lov, eller må den grønne Q3 være i den siste sekunden? Åja, er det lov at Q3 ikke, er det lov at den aksepterende tilstanden ikke er sist i maskinen? Ja, det er lov. Det er lov å ha flere aksepterende tilstander til og med. Det er også lov. Det kan du også gjøre. Så jeg er enig i at det er 101, jeg strenger som inneholder forekomster av 101, og der spørsmålet, kan vi lage et regulært uttrykk for det? Det er en oppgave dere kan prøve dere på selv i så fall, ja. Om den tar alle binære tall større enn 5.
Jeg ikke sikker på om den gjør det. 1100 tar den ikke. Så den må, jeg tror det er riktig at den inneholder forekomster av 101 inni seg et eller annet sted, men det må den gjøre. Og du kan ha en og så mange nuller du vil, og det vil ikke gå. Så du må ha en på slutten i så fall også. Ja. Så spørsmålet var, klarer vi å finne et regulært uttrykk som beskriver dette språket? Det må inneholde en forekomst av 101. Vel, det må inneholde 101 på et eller annet tidspunkt. Så jeg tror jeg må ha med 101 i hvert fall. 101 må være med. Men hva mer vet jeg? Vel, det kan forekomme når som helst. Hva skal være før 101? Jeg tror vi ble enige om at det kunne være hva som helst. Ja? Det var et spørsmål bak der, forslag. 0 eller 1 stjerne foran, for eksempel, da. Eller kanskje til og med bak også. Sånn. 0 eller 1 stjerne. 101. Og så 0 eller 1 stjerne til slutt. Fordi 0 eller 1 stjerne er så mange nuller og enere du vil. I hulter til bulter rekkefølge. Fordi så mange ganger du vil, så skal du velge enten 0 eller 1. Så det er vilkårlig strengere over 0-1. Så kommer 1-0-1 inni der, og så kommer det hva du vil etterpå igjen også. Så har vi laget et regulært uttrykk for den. Ok. Så da kommer vi til noen poenger som vi har vært borte i litt, fordi folk har vært veldig observante og skarpe i sine spørsmål. For et hvert regulært språk så finnes det alltid en deterministisk endelig tilstandsmaskin som aksepterer alle og bare strengene i dette språket. Så hvis vi har et regulært språk, så kan vi alltid lage en sånn tilstandsmaskin som definerer det språket. Men, kanskje enda mer interessant, hvis vi har en deterministisk endelig tilstandsmaskin, så vil strengene maskinen aksepterer utgjøre et regulært språk. Det er lettere å gå fra et regulært språk til en tilstandsmaskin, enn å gå fra en tilstandsmaskin til et regulært språk, men det lar seg alltid gjøre. Så alle tilstandsmaskiner, de regulære språkene, er nøyaktig de språkene som defineres av disse endelige tilstandsmaskinene. Så vi har sett på regulære uttrykk som en måte å definere regulære språk på. Vi har sett på en induktiv definisjon av mengden av de regulære språkene. Og nå har vi også deterministiske tilstandsmaskiner som også definerer regulære språk. Så det er mange måter å definere de regulære språkene på. Eller mange måter å lage dem på og representere dem på. Definisjonen vår av regulære språk, det er den induktive definisjonen. Men her ser vi at alle disse er ekvivalente, så vi kunne definert det på en annen måte. Og det er faktisk ganske vanlig å definere regulære språk som de språkene som defineres av en endelig tilstandsmaskin. Det er en ganske vanlig definisjon av regulære språk, men her bruker vi den induktive definisjonen som den hoveddefinisjonen, og så beviser vi, eller vi kunne bevist at dette er ekvivalent, vi kommer ikke til å faktisk gjøre beviset. Det er ikke helt trivielt. Men det er også et tema da i andre logikkurs som dere kan ta her. Så det betyr at vi har karakterisert de regulære språkene på to forskjellige måter. Både via regulære uttrykk og ved hjelp av deterministiske endelige tilstandsmaskiner. Og så kan vi bare gi hvordan vi har bygget dem opp utifra da den induktive definisjonen. Ok. Vi har også ikke-deterministiske tilstandsmaskiner. For vi snakket om deterministiske tilstandsmaskiner opp til nå. Og hvorfor var de deterministiske, de vi har sett på? Jo, det er fordi vi aldri hadde noen valgmuligheter. Det var alltid sånn at vi hadde en instruksjon, og så visste vi da vi kunne følge en pil for den instruksjonen. Dette er en ikke-deterministisk tilstandsmaskin. Vi starter i Q0, og så leser vi et ett-tall. Hva skal vi gjøre da? Vet ikke. Vi har to valgmuligheter. Vi kan enten bli stående, eller vi kan gå videre til Q1. Så hvis vi står i Q0 og leser et ett-tall, så er vi på en måte både her og her. Vi vet ikke liksom, hvilken av de to tilstandene vi er i. Eller vi er i begge, kanskje. Så hvordan kan vi da si om en streng
blir akseptert av en sånn tilstandsmaskin. Fordi å bli akseptert betyr at du ender opp i en aksepterende tilstand. Jo, måten vi definerer det på at vi sier at 1-1-0, den blir akseptert. Hvorfor? Jo, fordi det går an å følge en sti gjennom denne tilstandsmaskinen som ender i en aksepterende tilstand når du leser 1-1-0. Og måten du gjør det på er 1-1-0. Hvis det finnes en vei, så aksepterer vi strengen. Hvilke strenger aksepteres da av denne tilstandsmaskinen? Ja. De må slutte på 1-0. Ganske greit. Det kan vi veldig enkelt lage et regulært uttrykk for. Vi har sett mange eksempler på det nå, så det kan dere tenke litt på innom hvis dere vil. Og siden vi kan lage et regulært uttrykk for det, så betyr det at dette også er... Denne definerer også et regulært språk. Og faktisk så er det slik at alle ikke-deterministiske tilstandsmaskiner også definerer regulære språk. Så det å legge til disse valgmulighetene, det gir oss ikke en større uttrykkskraft. Vi kan fortsatt bare lage de regulære språkene. Og hva betyr det? Jo, det betyr at siden et hvert regulært språk har en deterministisk tilstandsmaskin, så betyr det at hvis du får en sånn ikke-deterministisk tilstandsmaskin, så kan du alltid oversette den til en deterministisk tilstandsmaskin. Du kan alltid lage en tilsvarende maskin som ikke har disse valgmulighetene. Men den blir ofte eksponensielt større. Den kan bli veldig mye større. Ofte eksponensielt større er kanskje feil å si, men den kan bli veldig, veldig mye større enn den vi har her fra før. Jeg tror ikke vi skal si noe mer om det. Jeg tror vi da, hvis ikke det er noe spørsmål om regulære språk så langt, så går vi videre på formelle grammatikker. Vi har ikke så mye tid igjen, men det er ikke så mye igjen av forelesningen heller. En formell grammatikk er et sett med regler som beskriver et språk ved å si hvordan strenger kan skrives om til andre strenger. For eksempel så kan grammatikken si at symbolet S skal skrives om til 00A. Det er et eksempel på noe en grammatikk kan si. Og at A skal skrives om til 1-1. Da får vi 0011 fra S. Fordi S skrives om til 00A, og A skrives om til 1-1, og da får vi 0011. En grammatikk for et regulært språk. Anta at vi har en mengde A og B med symboler. Her er en grammatikk. S kan gå til den tomme strengen, eller S kan gå til A, B, S. Dette forkorter vi da ofte til at S kan gå til den tomme strengen, eller A, B, S. Disse produksjonsreglene, som de kalles, beskriver et språk, og ved å benytte S så kan vi utlede strenger. Vi starter med S, og så utleder vi lambda. Og vi skriver det på den måten, med den pilen der. Så S blir til lambda, fordi vi kan erstatte S med lambda. Det er en produksjonsregel. Dette er en utledning av lambda fra S. Men vi kan også utlede ABS fra S. Fordi det er en produksjonsregel som sier vi kan gjøre det. Den andre av de to reglene. Og da har vi AB, men så skal denne S-en bli til noe. Og i dette tilfellet, så lar vi den bare bli til lambda. Så her har vi nå en utledning av AB. Men vi kunne også latt S bli til ABS, og så kunne vi latt den siste S-en der bli til ABS igjen. Da får vi at den AB-en her, det er den AB-en der, og den S-en ble til hele det der. Så ved å følge disse produksjonsreglene, så bygger vi den opp strenger, og så lar vi S bli til lambda, og da har vi en utledning av AB, AB. Så nå her ser vi at vi kan nå bruke denne grammatikken. Vi starter med S, og så kan vi bruke reglene til å bygge strenger til vi på en måte ikke har noen flere S-er igjen, og da er vi ferdige. Og det vi lager nå på denne måten her, det er jo AB stjerne. Vi lager det regulære språket som beskrives av det regulære uttrykket. Null eller flere forekomster av AB. Så nå har vi laget en grammatikk for dette regulære språket. Er det da slik at alle grammatikker gjenkjenner regulære språk? Vel, vi har ikke definert hva en grammatikk er enda, så la oss... Gjør det først. En formell grammatikk, eller en grammatikk bare, det består av følgende. En endelig mengde terminalsymboler. Terminal betyr jo ofte endepunkt eller sluttpunkt. Et terminalsymbol er et symbol vi ikke kan endre på mer. Vi skal gjøre endringer. Så terminalsymbol er sånn som lille A og lille B. Det er på en måte det er symbolen i språket vårt. Men så har vi også en mengde, endelig mengde ikke-terminalsymboler. Kan tenkes på som variabler, kanskje. Det er de som vi kan skrive om. Det var sånn som den S-en vi hadde. Terminalsymbolene er sånn som A, B og lambda i forrige eksempel. Her er det S, for eksempel.
Et startsymbol, som ett av ikke-terminalsymbolene, og en endelig mengde med produksjonsregler, som var de reglene vi så på tidligere. Og de på formen X kan erstattes med Y, hvor X og Y er strenger av terminal- og ikke-terminalsymboler. Så vi kan sette sammen masse symboler i disse her. X kan ikke være den tomme strengen. Så vi må si, du kan ikke erstatte den tomme strengen med noe, men du kan erstatte en streng med en annen streng. Så vi antar at mengdene med terminalsymboler og ikke-terminalsymboler er disjunkte. Det betyr at de ikke har noen felles elementer. Vi må kunne vite om noe er et terminalsymbol eller et ikke-terminalsymbol. Og at det finnes minst én produksjonsregel med kun startsymboler på venstre siden. Sånn at vi har noe å starte med. Det betyr at hvis vi har en regel som sier at du kan ha en liten a og en s, og så kan du erstatte den med en b og en a og to s'er og en b. Hvis du da har b, a, s, s, så kan du erstatte de to inni der med hele den og få b, b, a, s, s, b, s. Hvor a og b her er disse terminalsymbolene, og store s er et ikke-terminalsymbol. Så her ser vi at vi bruker akkurat det eksempelet vi hadde i sted, men litt mer komplisert. Nå skal jeg gå litt fort igjennom her da, og så skal vi se på da noen anvendelsesettet. Så vi antar at en grammatikk gitt, og at M er en mengde av alle strenger over terminal- og ikke-terminal symboler i grammatikken, så det er bare alle mulige ting vi kan sette sammen av de symbolene vi har. Og så lar vi den binære relasjonen pil her. Det er da den utledningen, så det var den jeg viste i sted, at du kan erstatte noe som står i starten av en regel med det som står i slutten av en regel. Så hvis vi har en regel som sier at X kan erstattes med Y, en produksjonsregel, så kan vi erstatte X med Y i alle strenger. Og en sekvens på formen her kalles en utledning. Det var de vi så på tidligere. Vi startet med S, og så bygget vi opp strenger videre utover fra den. Det kalles en utledning av XN fra X1. Og vi sier at XN kan utledes fra X1. Språket som defineres i grammatikken er mengden av alle strenger som kan utledes fra startsymbolet, og som kun inneholder terminalsymboler. Så hvis vi kan bli kvitt alle variablene. En regulær grammatikk. Det er en grammatikk hvor enhver produksjonsregel er på formen A går til X, hvor A er et ikke-terminalsymbol, bare ett symbol, og X består av maksimalt ett ikke-terminalsymbol, som i så fall kommer lengst til høyre. Et eksempel på det er den grammatikken vi så på i sted. Vi har alltid bare én ikke-terminal på venstre siden av reglene, og maks én på høyre siden, og den kommer i så fall på slutten. Vi så hva denne beskrev, og så lenge vi holder oss til sånne grammatikker, så får vi regulære språk. Men hva med de andre grammatikkene? Nå skal jeg bare hoppe videre forbi disse eksemplene. Jeg kan pause litt her, sånn at det går an å se på det på video etterpå, hvis dere vil lese over det selv. Så skal vi se, vi kan ha andre grammatikker. Skal vi se, jeg tror vi skal gå videre fra dette. Den er ikke en regulær grammatikk, men den lager likevel et regulært språk. Så igjen, pause litt hvis noen har lyst til å lese over eksempelet. Kontekstfri grammatikk, det er en annen type grammatikker, hvor enhver produksjonsregel er på formen som i sted. A må være et ikke-terminalsymbol, men X kan være hva som helst. Da har du en kontekstfri grammatikk. Det er kraftigere. Da kan du lage flere språk, da kan du også lage språk som ikke er regulære. For eksempel så kan du bruke denne grammatikken til å lage A i NT, B i NT, som vi snakket om at ikke var regulært. Så vi kan nå utlede her, viser eksemplene på det, og da kan vi lage A i NT, B i NT, som faktisk ikke er et kontekstfritt språk. Eller ikke et regulært språk, men det er kontekstfritt. Og hvis vi ikke lager noen begrensninger på venstre siden av produksjonsreglene, da har vi de kontekstsensitive språkene. Hierarki av disse tingene er et tema for INF 1080, som sagt, som er neste semester, som dere kan ta hvis dere er interessert i det. Ja, da avslutter vi for i dag. Takk for i dag.